Hallo alle sammen, og velkommen til et nytt map her på kanalen. Endelig så har vi kommet i gang på ny innspilling, noe som jeg synes er like moro som korgong, fordi ja, det er bare generelt veldig artig med nye map og nye input og alt slik. Som de kan se, oi, beklager, denne gangen her, så starter ikke Mu på en gård. Det er fordi Mu eier ingen gård. Mu kom hit i dag. Mu er nyinnflytt til plassen. Så det som er da, at Mu har ingen fast boligplass. Så det jeg har drevet og sett litt på er muligheter for å kunne leie en bolig, mulighet for å kunne, ja, jobbe, for å kunne tjene inn noe peng, og ja, komme ordentlig i gang. Mappet, dette her, The Old Slovenian Map. Veldig ålreit slik for det spilltypen vi skal gjøre nå, fordi at nå skal vi ha en slik survival roleplay. Altså, vi starter med de 20.000 som vi har her, som de kan se øverst i høyre hjørne. Vi skal ikke ha mer penger enn det, utenom at vi tjener sin peng. Så det blir oppgaver til folk som bor her. Det blir veldig mye forskjellig. Så jeg har veldig store forhåpninger for den serien her. Dette har jo vært ønsket lenge til å se raten. Så derfor så fant jeg ut at nå var rette tida å ta det. Så her du, her er det et hus. Kanskje dette her er noe vi kan få leid? Vi får se. Det er alt med sin tid. Dette er jo intro-episoden. Nå har jeg lagt til grunne litt til hvordan vi skal gå frem, hvordan vi skal spille. Så jeg tror kanskje det er på tide at vi begynner å ta og se litt på mappet. Som man ser her, så altså det er ikke noe overdimensionert, det er ikke noe kjempestort, men det er akkurat passe. Det er veldig, veldig, veldig mye skog her. Alt du kan se her, bort gjennom mat og frem og hit og dit. Dette er grusveger, og ja, det er skog nesten overalt oppi der. Så har den et godt utvalg til jorder, bort gjennom og over alle stand. Som du ser, her er det noen ting som vi ikke eier. Det eneste vi fikk til kommunene når vi flyttet hit, vi fikk en liten jordlapp, jordnummer 4. Det var kunne vi gjøre hva vi ville med, så vi får se. Det kan jo hende da at vi klarer å tjene oss opp såpass med penger at vi kan bygge oss en ja, plass å bo, om ikke annet. Vi kan ta oss en tur opp i, vet du hva, det bør vi ikke gjøre. Animal dealer er noe vi ikke trenger å være på enda. Men vi kan ta en liten titt på alle jorder som er. Vi kan for eksempel se på jord nummer 3. Som de kan se, her er det ikke paddeflate jorder. Her er det litt terreng. Fin utsikt, ikke minst. Det er gjørme her, så det kan være veldig utfordrende å kjøre. Og jeg vil si som sagt at det er veldig fin utsikt utover egentlig alt her. Her må vi havne nå. Dette er hos hovedgården her på mappet. Her er det jo ikke Mø som bor, men her har vi muligheten til å kunne komme og jobbe. Og bruke utstyr til han som eier hovedgården. Jeg vet han har vært ute som sagt etter avløser, så det kan kanskje hende at Mø kan få komme hit til han og være fast arbeider. At Mø har fast med at Mø jobber med kyr, at Mø jobber med sau og slike ting. Og ja, ikke minst at vi plukker egg og passer på gården slik generelt sett. Og han har jo så å si, som jeg sa i sted, han har så å si alle jorder her. Så det er liksom ikke noe slik veldig stort i endring med hvem en jobber for, i hvert fall når det gjelder med jorder da. Men det er mange aktører som har skog, det er mange aktører som driver med mye annen rart, som gjerne leier inn folk etter det jeg har forstått da, når jeg satt nede der og pratet med deg som var ute og gikk. Så jeg tror dette her, som sagt, skal gå veldig bra.
Ellers så er det vel egentlig det mesteparten av det som han regner med at skal være med på et map her. Du har biogas planten, du har sawmill. Hva som står der? Det er artisan. Skal vi se hva som er her da. Her var vi rett på ingenting. Aha! Lagerhus. Her er det vel som jeg kan få selt ull her, ja. Stemmer. Da vet vi det. Og så er det vel her, så er det lagerhus, grain, biogassen. Vi kan jo ta oss en titt borte på sagbruket, bare for å se. Her kommer rett til dit den kan selge woodchip. Her kan den jo selge helt tømmer. Så her er det jo at du kommer og selger på det med woodchip og tømmer da. Veldig enkelt konstruert, ikke noe hokus pokus. Slik som det har vært hele tiden på base game utstyr da. Beklager. Slik ellers, så må vi prøve oss å lage oss, jeg tror da at vi må prøve å lage oss inntekter. Ikke bare til å kunne jobbe for andre, vi må ha litt ved siden til oss som er våres, som må jobbe for oss selv. Så jeg har lagt inn en del ting inn i spillet her, som vi eventuelt skal bruke. Så vi får se hvor mye penger vi klarer å jobbe oss opp, og hvor slags ting vi kan faktisk finne på å få gjort da. Så dette her blir bra. Ikke stor sentrum holdt jeg på å si, for at det her er butikken. Så her inne blir det vel ikke slik kjempemykje, det blir vel en del, men det er for at vi skal komme hit og prøve å få kjøpt billigt utstyr. Vi må starte i det små, bruke traktoren våres på det vi kan for å jobbe oss opp på mest mulig peng. Fordi at bruker vi traktoren til eieren til gården, så kan vi ikke ta like mye peng. Og her var det en liten slags plass som folk samles. Her kan de sitte sikkert og drikke kaffe og kose seg. Coca-Cola står det på veggen der, og jeg regner nok med at dette er en kafeteria skråstrekk bakeri. Så nå slekket det ikke noe veldig mye rart til ting og tang. Men det som virkelig driver med dette mappet er som sagt størrelsen. Også bare det der med hvor utrolig mye skog det er, også så tøft terreng. Jeg bør oppi her og sjekke det ut. Så her skal vi ha det mye, mye moro. Så vi får se, dette her er som første gang jeg lager egentlig en serie der vi starter på to tomme hender og skal bygges ifra de to tomme hendene og videre opp. Så, men jeg ble veldig intriget på dette huset her. Jeg lurer litt på til neste gang om jeg kan få hørt med han personen som eier dette, hvis jeg finner ut hvem det er, om det er noen her, for det virker ganske forlatt. Det er ikke noe stelt her, det er veldig ustelt, og ja, det ser ikke noe slik særlig bra ut her. Så dette hadde jo egentlig vært topp for oss, og kunne da tatt på oss litt slik, ja, husarbeid holdt jeg på å si da. Utarbeid og diverse her for å kunne pynte opp slik at den huseieren som bor her blir fornøyd. Så nei, veldig ordentlig. På den hovedgården så vet jeg at det er dyr nå. Jeg har sjekket ut det også før jeg begynte. Så her er det sau, og så er det gris her med. Og ikke minst, jeg mener å forsyne med huks at det var kyr her med. Her er i hvert fall grisaten. Her er det, går det rundt og gassa seg. Oi, han vokste han. Denne vekste. Så disse har det gøtt. Så ja da, her er det ikke dyr, nei kanskje. Jo, det er kyr her. Nå kan gå inn, men vi får jo lov til å se ko som er ko her. 10 sauer, 10 gris og 10 kyr. Helt innenfor. Det er ikke noe mer behov for flere dyr sikkert for han, og da er det greit det. Da blir det slik passelig mengde arbeid for oss for å være med han og hjelpe. Vi må jo høre med hvor gøtt enn det han har meint at han skal øke dyremengden sin. Men det er ikke noe vi vet enda før han eventuelt har fått prate med han og hørt om han faktisk kan få lov til å jobbe hos han. Men han sa da at vi kunne bare komme og sjekke og se oss rundt, og se om dette her var noe vi eventuelt ville være med på da. Og slik første augekast, så ser dette her absolutt ut til å kunne bli
ålreit plass å jobbe. Og her er det jo ikke så veldig langt ifra der Mø vil prøve å leie hus selv, fordi at det huset er rett oppå her, bakom knatten. Så det med en ting da, med dette er at det er litt, litt lite mer. Fordi at nå er det faktisk så Mø kan gå ifra han og heim til hus, gå ifra heim til hus på butikken, og så går det jo an til at vi eventuelt tek noen drosjer og slik da. Her med det er forresten et hus. Dette her med så veldig ensomt og forlatt ut. Litt dårlig plass rundt det, med tanke på da at det er... Nei, er det rett bak? Men dette med er jo noe som jeg kan vurdere å høre. Dette er sikkert haste. Ja, det er mye å komme seg inn i. Så neste episode, Alle land og rike. Da starter vi opp med, på faktisk med en eneste gang. Dette er ikke noe som skal drages ut. Og da skal jeg finne en plass som vi bor, som er våres. Og så skal vi begynne å jobbe inn penger. Så det er første episode uten, faktisk den første hele veka, så er det ingenting enn at vi kjøper utstyr. Vi skal jobbe opp penger. Vi må i hvert fall komme oss til 50 000, for jeg var inne og så en liten tur på butikken i stad. Og hvis vi skal ha noe som er litt bellikt da, så har du disse setoratene her, de har vi råd til. Men de er så forferdelig svake. Du har en Belarius, 35.000, denne vet man at det er bra og sterk. Han har jo mye nytt, men da begynner vi å prate andre prisklasser. Så har vi disse her da, disse med er egentlig litt for små, så det er liksom, ja. Vi må prøve å komme oss opp med noe som er verdt å kjøpe da, slik at de kan bruke det litt uten at de har effekttap og ikke får brukt traktoren til noe som helst. Så, men i hvert fall, det er mye traktorer her, så det er bare å velge å vrake når vi først kommer i gang da, og begynner å nemme oss med noe penger. Så han ser en slik veldig gammelt brukt noe, det kan vi jo få kjøpt for ja, 33.000 og videre oppover. Så, men for så, det kan vel kanskje hende at vi kjøper oss en bellig traktor i starten, bare slik at den har til å kjøre att og fram, og bruke litt i hvert fall, om ikke annet. Så det, nei, men jeg tror dette her har vært en grei lengde på introen. Den er på en plass mellom 10 minutter og et kvarter. Det har det jo vært noe over lengre tid, og jeg synes egentlig at det er, som sagt, helt innenfor. Jeg har ikke behov for å ha noe veldig mye lengre intro-episoder enn det. Nå brukte jeg jo litt lang tid på å prate om dette med hvordan man skal sette opp alt. Og jeg tror da at folk får seg nok overraskelser underveg, og jeg tror det vil synke ganske positivt inn hos de fleste i hvert fall. Så ja, nei, jeg tror det bare er lurt å følge med. Så det, nei, men da jeg er tilbake satt på det andre mappet i morgen. Der er det bare å følge med der med, på Shamrock Valley. Der skal vi til med mye rart. Der har vi akkurat startet i gang der også. Så nå er det to nye starter, tett oppå en annen. Jeg kunne vel egentlig tenkt meg da at vi hadde hatt litt større mellomrom mellom nystartningen, men til mer drift er det. Det er jo dette der med at da blir det mer interessant å se alle videoene i veka, og ikke bare følge med på mest på en til serien. Så jeg vet hvordan det er selv. Jeg har ført mange YouTuberer, og synes det er veldig positivt med maps-utbytte. Men da skal ikke jeg dra tida mer ut enn jeg har gjort denne gangen her, annet at jeg bare sier slik at frem til neste gang så sier jeg takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra! We'll be right back.